Hva var det som skilte OPCW fra de andre nominerte? Nei, vi pleier aldri å snakke om det. Vi snakker om, vi fremmer hvorfor den som fikk prisen faktisk fikk den, og det var fordi vi ville markere at det er nå mulig å få vekk alle kjemiske våpen på jordkloden, og det er en fantastisk ting. Hvordan tror du fredsprisen kan hjelpe OPCW i arbeidet sitt? Det blir mye mer oppmerksomhet rundt det de gjør. Det er en stor støtte til det de gjør nå i Syria, og det er selvfølgelig en oppfordring til, alle, til de landene som enda ikke har sluttet seg til organisasjonen. Det er et fåtal land om å gjøre det, slik at vi kan nå målet om å bli alle kjemiske våpen. Tusen takk. Unnskyld, tror jeg kan få spørre et spørsmål. Ja, det kan du få. Ja. Hvorfor valgte dere OPCW til å vinne årets Nobels fredspris? Jo, Nobelkomiteen har jo mange år vært opptatt av kampen mot masseødeleggelsesvåpen. Og det har skjedd veldig positive ting når det gjelder kjemiske våpen. Vi er faktisk på grensen til å få avskaffet en hel kategori masseødeleggelsesvåpen, de kjemiske våpen. Og det er gjort store fremskritt der, og hvis vi bare kan få tatt den siste pushen der, så kan de kanskje bli helt bannlyst. Hva synes du om at ikke alle land har blitt enige på om å bli kvitt kjemiske våpen? Vel, det er jo 190 land da som er med, og det er 6 som står igjen, og vi håper jo at disse 6 da også slutter seg til. Tusen takk.